Spiseforstyrrelser, det psykiske lidelser som kjennetegnes ved en overopptatthet av mat, kropp og vekt. Sykdommen kan ha ulike alvorlighetsgrader, men noen ganger så kan det bli så alvorlig at det går ut over liv og helse. Vi har ulike typer av spiseforstyrrelser. Ved anoreksi så vil personen være opptatt av å være tynn og ha en lavest mulig vekt, og derfor spise lite eller spise veldig restriktivt. Ved bulimi så vil personen oppleve tap av kontroll over matinntak og overspise. Og etter overspisingsepisoder så vil personen forsøke å kvitte seg med kaloriene igjen ved for eksempel å kaste opp, trene eller å misbruke avføringsmidler. Og så har vi en type som vi kaller overspisingslidelse. Der vil personen miste kontroll over matinntak, men uten å forsøke å kvitte seg med maten etterpå. Selv om spiseforstyrrelser handler om å kontrollere mat og vekt, så handler det først og fremst om følelser. Personer med spiseforstyrrelser kan ha vansker med å kjenne igjen, holde ut eller sette ord på hvordan de har det eller hva de trenger. For noen kan det å sulte seg være en måte å ta kontroll over noe på, mestre noe eller føle seg unik. Andre kan straffe seg selv og føle at de ikke fortjener mat. Og for noen kan det å sulte seg eller det å overspise og kaste opp være en måte å unngå å forholde seg til vanskelige følelser på. Fordi sykdommen kan ha sånne funksjoner, så vil den som syk ofte oppleve en viss grad av ambivalens i forhold til det å bli frisk. Mulige tegn på spiseforstyrrelser kan være vekttap eller vektoppgang, stress eller skyldfølelse etter å ha spist, vansker med å spise sammen med andre, trening som preges av stress og tvang, misnøye med egen fasong eller kropp, humørsvingninger eller konsentrasjonsvansker, eller sosial isolering. De fleste som får spiseforstyrrelser er jenter og kvinner, men også gutter og menn kan rammes. Det er fullt mulig å bli frisk av spiseforstyrrelser, men behandlingen kan noen ganger ta lang tid. Det som ofte tar lengst tid, det er å gjenopprette et godt selvbilde og et godt forhold til egen kropp. Forskningen viser at om lag 60% av de som har spiseforstyrrelser blir helt friske. Fastlege, helsesøster eller kommunepsykolog kan være et bra sted å starte når du skal oppsøke hjelp. Han eller hun kan henvise deg videre i hjelpeapparatet. Dersom du mistenker at du selv eller noen du står nær har en spiseforstyrrelse, er det viktig å snakke om det med den personen eller med noen du stoler på. Dette er viktig både fordi det kan være med på å redusere den ensomheten og skammen som ofte følger med denne sykdommen, og fordi det kan være en viktig første start til å få hjelp. Når en spiseforstyrrelse først har fått anledning til å utvikle seg, så er det oftest nødvendig med hjelp utenfra.